Men da er du enig med den? Er du klar? Ja, nå er jeg klar. Nå sitter jeg og... It's looking good. Og så vil jeg bare si at det blir litt mørkt når det er musikalske innslag, sant? Så da blir det litt mørkt her. Hva sier vi? Stille før stormen? Ja, veldig. Vi er spent. Og så skal vi ha en åpningsprøve med litt. Og så har vi jo mye på lur her. Vi har blant annet disse to her som skal følge oss gjennom sendingen. Alle barn tegner og maler, og jeg er jo et barn som aldri slutta. Jeg er veldig opptatt av å lage kunst med mening. Den viktigste kjærligheten i livet er den kjærligheten til deg selv. Det er bra, Bjørg! Du er jo helt med her! Når det står her, og roten kommer opp her, så ser man videre opp. Og Du er i finalen! Det kommer ut litt mye. Jeg er så glad for at du er her. Kanskje vi lever oss litt for mye inn i ting. Dette har i alle fall jeg gledet meg til. Vi har to av Norges fineste kunstnere, Vebjørn Sand og Bjørg Thoraldsdottir, i studio. Dere skal male et maleri sammen i løpet av sendingen til inntekt for en god sak. Vebjørn, hvordan blir dette her? det er jeg veldig spent på. Det er jo som i idretten. Det er neste kampen som gjelder. Så jeg har jo fått inn noen mål før, men om jeg treffer på straffekonkurranse nå, det er jo live, og vi har trent flere dager faktisk. Ja, for dere er i tospann, Bjørg. Altså, nå snakker han i idrettsterminologi her. Hvordan blir det å være på lag med Vebjørn her? Jeg synes det er superspennende, for at det kunne ikke... kvinne, mann, jeg maler liksom flatt og naivt, han realistisk. Det blir helt fantastisk, for det blir kontraster. Ja, det gjør det. Og kontrasten og magien som oppstår her skal jo dere kunne by på i auksjonen. Men hva de skal male? Jo, det er den personen som sto bak døren nå nettopp i sted. Mine damer og herrer, vår egen verdensstjerne, hele Norges Aurora. Ja, du kan komme nå, Aurora! Jeg kjenner det god stemning allerede. Ja, vi kan jo innrømme, Aurora, at vi trente i går, og det var vi trente litt i går. veldig Vet du hva, Aurora, du skal få lov å gå bort i stolen din der borte, som den fantastiske modellen du nå skal være. Og så har du på deg en kjole der, som jeg føler vi har sett før, som også skal auksjoneres vekk. Hva er det du har på deg? Jeg har på meg en kjole som er ganske gammel. Den kjøpte jeg i Paris for lenge siden. Jeg har bare brukt den en gang, det var på TV-aksjonen i fjor. Og den doneres bort i dag. Dere kan se der, tror jeg, den lille navnelapp med min fot. Tada! Og så den kan man by på i dag. Og så kan man by på selve maleriet, som jeg og denne kjolen og denne fatet av en hatt. Det er så nydelig. Det er så mye som skal skje her gjennom sendingen. Vebjørn, Bjørg, Aurora, så trioen du ikke ante du trengte, men nå får du den her i kveld på TV-aksjonen. Lurer du på hvordan det går med dette her? Det får du vite senere i sendingen. Lurer du på hvordan du kan by på det? Da går du inn på nrk.no TV-aksjonen. Lykke til. Takk. Ja, det er ingen hverdagslige slangesko her i kunstkroken, men Vebjørn og Bjørg er i full sving med penslene sine. Hvordan går dette? Det går unna! Det går unna! Det går andre over. Nei, vi har begynt å få organisert lerretet. Vi må få inn litt de store formene først, og så begynner vi på detaljer og går litt dypere inn i det. Så det er bare å få det opp først, da. Men jeg lurer jo litt på arbeidsfordelingen her. Jeg maler på en måte, eller jeg er liksom opptatt av Aurora, hennes sjelsliv, så jeg maler hennes sjelsliv, for jeg føler som at hun er egentlig som fredsstue-trekkfugler som flyr rundt omkring i hele verden og bare skaper fred i hjerter til folk. Jeg ser du har begynt på det. Ja, det ser jeg da jo. Mens Vebjørn, han... Jeg skal prøve å fange Auroras sjel
Jeg også. Ja. Men jeg skal jo prøve å male et portrett, så man kan bære det ut på gata og spørre hvem er det? Og da skal de helst si og Aurora. hvis ikke de ser at det er Aurora, så har ikke jeg gjort det. Nei, da har du klart ikke. oppgaven Ja, men du er på god vei. Jeg synes du er på god vei. Jeg begynner å få det opp og konstruere det, så neste gang dere kommer bort, så bør det være bedre. Jeg kan røpe at jeg hadde sittet og tegnet nesen hennes i hele dag. Nei, det er sant. Vi har trent. Vi trente jo hele går også, da. Det var kjempefint. Vi hadde en veldig fin. Vi har verdens Så da fineste modell. gikk det bra, da. Ja, da har det. Men jeg tenker litt på Aurora. Er det kjedelig å sitte der, eller går det bra? Nei, jeg elsker deg. Det er det beste jeg har gjort. Har du blitt malt før? Nei. Eller ikke på denne måten. Aldri i rommet rett foran. Altså, bortsett fra i går, da. Vi hadde jo veldig I går, fin ja, treningssesjon. Ja, men det er i dag det gjelder. Det er dag det gjelder. Ja, så jeg var som det i går. Det er ikke noe. Men det var litt vondt når vi malte over hele greia igjen. Ja. Men det må få jobbe på. Nå er maleriet oppe i 40 100 kroner. Jeg tipper det går for mer enn da. Hvis du vil by, ja, så må du inn på sidene våre NRK.no TV-aksjon. Det er viktig å hjelpe, og det er mange måter å bidra på i årets TV-aksjon her i kveld. En av måtene du kan bidra på, er å by på noen av de fantastiske auksjonsobjektene vi har. Alt dette kan du by på inne på nettsidene våre, NRK.no TV-aksjon. Penslene går som bare da, og jeg ser at Aurora ikke har sovnet. Nei, hun sitter ganske fint i ro ved Bjørn og Børg. Sitter som en dronning. Ja. Den er så flott. Men hva tenker dere? Altså, kommer dette rekkevettet ferdige? Ja, det blir et godt opplegg, som vi sier. På 3 timer. Jeg var jo med i portrettmesterskapet, da fikk vi vel 4 timer. Ja, så det blir time en god start, sier man. Så, men vi skal Altså, vi skal lage, vi skal få til et fint Altså, bilde, altså. Du lurer jo ikke på hvem dette er? Nei. Du er så dyktig, og for meg så er det så stort. Jeg har drevet og vandret rundt på Roseslottet og beundret alle bildene til Vebjørn, så det er veldig stas for meg å stå her nå ved siden av målet. Ja, men er det sånn at det er litt sånn redd for å ødelegge for hverandre, eller? Nei da, vi gjorde slåssinga ferdig i går. Hvem vant? Nei, Bjørg selvfølgelig. Bjørg vant. Girl power. Nei, altså. Vi har øvd på fordelingen. Det har øvd på fordelingen. Og jeg vil bare si for skams skyld, 70 000 er det oppi nå, så det har skjedd ting siden sist vi var der. Jeg tenker at vi kommer så langt, at vi faktisk skal ta en kikk på den første landsoversikten. Ja, og så skal det jo skje mer her. Altså, jeg er jo spesielt litt spent på det kunstverket. Vi ser det herfra, og det skjer stadig ting der. Det skal vi jo ha etter nyhetene, for det er jo straks nyheter nå. Det er straks nyheter. Men det skjer altså, jeg skal ikke skryte, men det skjer altså så sykt mye spennende når vi er tilbake. Ja, det gjør det. For nå er det sånn at det nærmer seg nyheter her på kanalen. Vi er tilbake igjen klokka 21:10. Men bort hos deg, Øyvor, så skjer det jo 2 veldig gøye auksjonsting på en gang. Ja, det gjør det. Så her nå snudde Bjørg seg. Rakettsnuing. Vi er tilbake. Har det kikket ned og sitt på det tallet som står der nede? Oi! Ja! Oi! 125 000 er det? Nei! Jo. Jeg trodde de lurte oss at det var mer. 125 000, det er vanvittig bra. Det er veldig bra. Ja. Vebjørn er så opptatt at han nesten ikke har tid til å snu seg en gang. Jeg må vise hvor fine det ser ut. Her har du blander veldig masse farger på dette. Ja, det er det som kalles en palett. Ja. Og der blander jeg må jo analysere. Ja, nå kan hun slappe av litt. Ja, nå må jeg slappe av. Hun er så flink til å sitte modell. Ja, det er en. Og vi skal jobbe mer. Ja. Ja, vi har blitt så Men du, begeistret for å få se nederst da. For jeg ser at da prøver du å få... Er det kjolefargen som du jobber med? Det er kjolefargen. Ja. Vi jobbet også... Det er både en kombinasjon av akrylmaling, som Bjørg er ansvarlig for, og vi begynte å legge det opp med akryl. Og så nå modellerer jeg ansiktet med olje. Ja, nå har jeg helt glemt å se på fjeset. Se, Så- folkens, altså. Vi måtte bruke akryl, for det går fortere siden vi har så kort tid. Ja, vi måtte liksom bare få opp de store flatene, som får organisert bilde. Og nå går liksom vi mer inn i Dette detaljer, blir da. så fint. Altså, Aurora, er du veldig misunnelig for at vi står her og ser hvordan dette ser ut? Nei. Nei, det går bra. Du skal få se det på et tidspunkt, altså. Jeg liker å ha Ja, og du har ikke fått vært frem og sett, sant? Nei, jeg elsker å alltid kunne ha en overraskelse om jeg kan det. Alltid en overraskelse. Og vi gleder oss veldig til å se resultatet senere i kveld. Det gjør vi også. Det gjør vi også. Jobber på. Nå har noen bytt 100 kroner mer enn i stad. Ja, Veldig bra. Det er helt fantastisk.
Ja, jeg skal hilse fra meg og Aurora si at her i Bergen så sier vi heia Brann, men det er greit, vi kan være venner av det TV-aksjonen, alt er lov. Men det er ganske eksklusivt det som skjer her også, for her er Vebjørn Sand og Bjørg Thoraldsdottir godt i gang med dette her kunstverket de deler på. Modellen er Aurora. Du sitter her, du Aurora, på det som er den eneste frisøndagen din, virker det som i år, kanskje? Ja, det er egentlig det. Men det er en god måte å bruke den på, da. Ja. I morgen koser meg. reiser du til... Jeg reiser til Japan i morgen, Ja, men jeg hadde akkurat tid til å være her i dag. det er vi veldig glad Så for. det er deilig. Jeg spurte deg nå, mens kameraen var av, hvordan du får tiden til å gå. Der hadde du en ganske spesiell taktikk. Ja, jeg har en historie som jeg forteller inni hodet mitt nå, og jeg har kommet ganske langt. Hun ene i hovedrollene har dødd. Nei! Og Favoritt? så har, ja, favoritten min. Men så er det 2 som har blitt forelsket. Oi. Og det er veldig gøy. Ja. Det er en god måte å få tiden til å gå. Lander du det før sendingen er ferdig? Å nei, det må være en sånn åpen ending. Varer helt til Japan. Ja. Da kan jeg informere om at Aurora som blir malt her, har jo på seg denne kjolen som søsteren har designet. Nei, det er løgn og bedrageri det du sier nå. Er det sant? Ja, denne har jeg kjøpt med noen sin Jeg liker å søster. tro at det er noen som har laget den. Noen sin søster har laget den, absolutt. Ja. Men søsteren din sitter jo der borte, det kan jo ikke folk se. Men Ja, hun når jeg sa at hun laget den, så tok hun tommelen opp. Ja, men hun, Det hun var den, ja. fordi hun hadde på meg det jeg hadde på meg før i dag, har hun laget. Ja. Men ikke akkurat denne. Og denne, bare sånn, til de som kjøper den, jeg klarte å kjøle bitte litt kaffe på den i sted, men jeg tror ikke du kan se det. Det gjør han jo enda Men det er en mer bitte eksklusiv. liten kaffeflekk, Ja. og sikkert litt sånn sykkel fra meg, og du føler det er bitte litt som en stappølse, på en måte. Ser helt Hvis du nydelig ut. vil oppleve hvordan det er å være en slags sånn julepølse inni et pølseskinn, så er dette kjolen for deg. Godt innsalg. Jeg vil bare legge til at jeg kan love deg at det ikke er søsteren til Aurora som har laget akkurat den kjolen. Nei. Den kan bli din hvis du byr på den i auksjonen vår, og borte i auksjonkroken der hos deg, Øyvor. Så det er heller ingenting som søsteren til Aurora har laget. Nei, alltid. Ikke som jeg vet om, det kan jo være for alt jeg vet. Men jeg tror ikke det, men du kan by på kjolen til Aurora, den er veldig fin. Vi tar en tur bort i kunstkroken til deg, Tarjei, for jeg lurer sånn på hvordan det går med maleriet vårt. Her går det kjempebra. Det er litt som å være vitne til noe som du egentlig ikke har lyst til å forstyrre, men så er spørsmålet så mange likevel. Det er trioen ikke du ante du trengte. Vebjørn Sand, Bjørg Thoraldsdottir og Aurora. Og jeg må bare si, det er en liten digresjon dette her, Vebjørn, men jeg ser at du går på sokkelesten. Det gjorde også malingslæreren min på Steinerskolen. Har du gått på Steinerskolen, Vebjørn? Ja. Har du det? Ja. Har du gått på Steinerskolen, Bjørg? Nei, men jeg har ullsokker, jeg òg. Det er fantastisk. Hvordan er det med tøyet ditt der? Ja, Men jeg pleier å gå barbeint, vanligvis. Det er jo en treningsøkt. Jeg har jo treningsbukser på meg, eller joggebukser. For det er liksom, du må jo løpe tilbake, altså frem og tilbake hele tiden. Jo, men det er det jeg for, ser nå. for å se nært, og så må du se hvordan det ser ut på. For man sier at det må stå i rommet. Ja. At det må ha kraft på avstand. Ja, for nå har jeg fått med litt på dere i kveld, og nå er liksom disse buene du tar på sokkelesten da, lenger og lenger fra. Bjørg, du er mer inne i maleriet nå. Jeg ser du jobber mye med detaljer. Hvor er du i prosessen? Jeg var så sjukt imponert over denne mannen. Jeg klarte å male 3 fredsduer og er ikke ferdig. Han har liksom malt hele portrettet. Altså Blått og oker er veldig vakkert Ja. mot hverandre. Du har jo Han ble blått så og inspirert av brunt. kjolen. Altså, Ja, ja. Det er veldig fine kombinasjoner. Så det synes jeg, det har liksom den sirkelen, og så er det disse. Det er litt sånn egyptisk. Men det er veldig... veldig gøy, da. Det er fredsduene som flyr ut av hodet til Tenk å ha den modellen. Ja, da. hun har ikke sett noen ting. Også, jeg klarer ikke å la være å tenke på at av oss 4 så er det bare 2 av oss som har gått på Steinerskolen. Jeg føler jo vi er en sånn liten klasse på klassetur. Men så er det jo sånn at det males til en god sak. Vi er oppe i et ganske høyt bud her. Ja, det kommer seg. Det kommer Ja. seg. Det synes jeg det er over 200 000 der, og som stiger hele tiden. Dere har jo det med dere hele tiden. Er det noe dere legger merke til? Bryr dere om i det hele tatt, eller er dere helt inne i kunstverket? For hver gang den stiger, tenker jeg enda flere hvite stokker. Altså, det er kjemperørende. Vi gir Altså- alt vi har, altså. Ja. Ja, vi har trent i flere dager, Ja, og det når har vi står vi. her, vi gir alt vi har. Det er Vi har planlagt dette her skikkelig nøye for å klare det på tiden. Ja, men nå skal jeg ikke bryte prosessen her. Lykke til videre. innspurten. Ja, innspurten. Du der hjemme, du kan selvfølgelig følge prosessen, se hvordan det går med budene og lære alt du vil om dette her på NRK.no TV-aksjon. Da er jeg tilbake i kunstkroken her. Nå er det ikke så lang tid igjen
Bjørg, jeg kjenner du føler litt på det, eller? Ja, men jeg føler at vi klarer det. Vi klarer det. Ja, for nå er rammen kommet på Nå er siden rammen sist. kommet på. Hva er det å si? Det løfter bildet frem. Det er en sort ramme, strammer opp bildet. Fremkaller også litt farvene. Hvis man setter kontrasten sort mot alle farvene, så kommer det litt mer frem. Og så har jeg sett at nå er du litt sånn på detaljnivå. Du er borte og retter på hendene til Ja, Aurora. jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med den hånda der. Skal jeg ta den dit eller dit? Åja, Ja. du har 20 minutter på Nei, deg, så ja, nei, hadde det vært deg. Ikke at jeg kan Nå så mye om prøvde jeg det. liksom, skal jeg ta den så mulig at den går. Seriøst, kan du gjøre det? Altså, kan du velge nå hva vei den hånden Ja. går? Har du sett Hvor lang tid Jo, er jo, det? ja, men- Hvor lang tid er det igjen nå? Cirka 20 minutter. 20 minutter, ja. Men altså, Jeg må jo finne på et eller annet, men Ja, det ser jo ganske bra ut. Det ligger på 235 000 kroner nå. Tror du Hvis du har dårlig tid, kan du putte den i fatle. Nei. Ja, det kan jo være. Og Aurora, du sitter jo der i stoisk ro. Tidligere i sendingen så fortalte du om denne historien du ser for deg Ja. for å få tiden til å gå. Har oppstått noe nytt dramatisk der siden sist, eller? Ja, altså nå har den planeten de er på, den har krasjet med vår planet, og så har en fra jord kommet på den planeten, og en fra den planeten har kommet her på jord. Så det er veldig spennende. Men du har ikke noen løsning på det helt ennå? Nei, alt er helt fucked. Hvis du kunne velge, hvor ville du hatt hånden som Utenom en sånn god gammeldags. Går det an? Tommelen opp? ja, alt går. Nei, men jeg liker jo Jeg vet jo ikke hvordan det ser ut. Det ser bra ut. Bare rekke på 20 minutter. Ok, men dere har bare tiden og veien. Altså 20 Ja, minutter tiden og igjen, cirka 235 000. Vi skal få vite hvor hånden ender. Jeg kjenner jeg gleder meg til å vise dere det ferdige resultatet. Dette her blir veldig fint. Gå inn på NRK.no TV-aksjonen for å se hvordan det går med budene. Og så må vi jo sjekke hvordan det har gått borte i den såkalte kunstkroken. Her jobbes det altså da for harde livet, ser jeg. Litt kjappe bevegelser på deg nå, Vebjørn. Nå er det litt sånn hissige Nå strøk er her. det innspurt her. Ja. Jeg må liksom fått på plass de siste tingene. Det skal fungere i hele flaten. Ja. Så nå fikk jeg kjolen. Jeg fikk plassert jeg la den rolig dit. Ja, rolig, helt Så perfekt. det skal liksom bygges opp, og så skal det være. Og så kommer disse vakre, herlige duene til Bjørg ut Det er på hver nydelig. side. Så De kommer ut av det vakre hodet til Aurora. Men ok, altså kjolen til Aurora har, og vi vet jo alle hvem som ikke har laget den, skal ikke rippe opp i det, men den har gått for 16 500 kroner, ligger på det budet. Bildet, kunstverket, dette nydelige, eksklusive maleriet, ligger nå på 260 000 kroner, ganske imponerende. Jeg lurer på Aurora og Vebjørn og Bjørg, om jeg bare kan få låne Aurora i 2 sekunder. Hvis du kommer bort og stiller deg med meg, hold deg for øynene, Aurora, helt til du er her borte. Ok. Jeg skal lede deg bort her. Se her. Jeg leder deg forsiktig bort. Skal vi se. Det var så spennende. Ja, og så skal du stille deg her med meg i lyset. Og så teller Vebjørn til 3, og så skal du få lov til å se. Ok. 1, 2, 3. Oi. Kjenner du deg igjen? Jeg håper Herregud. du- Ja, jeg kjenner meg kjempegodt igjen. Du kan se fordi det har vært utrolig rørende å være her. Man blir jo veldig preget. Jeg har grått veldig mye. Så prøvde jeg så hardt jeg kunne å utstråle en sånn rolig, positiv blikk. Men det var veldig vanskelig. Og du ser at nå har jeg en sånn fin blanding egentlig med litt trist og litt glede på samme tid. Ikke for å, men det er litt Mona Lisa-aktig her. Da. Ja, det er underfundig. Aurora er et gåtefullt menneske. Fantastisk. Vet du hva, Aurora? Tusen takk for din innsats. Bare det at du gikk fram her, Ja, fikk jeg har kjolen en til å fot. stige. Jeg har ikke blod i den ene foten. Jeg kan ikke... Oi, oi, oi. Og du har virkelig du har Sett deg ned, gjort en Aurora. kjempeinnsats. Pass opp for malingen. Dere skal få lov å gjøre dette her ferdig. Men nå, Vebjørn, Bjørg, Aurora, dere der hjemme, og ikke minst deg, Øyvor Bakke, nå er sannhetens time kommet.